Jeg hadde nokså mye lagra, så jeg er litt spent på hva de har fått opp og ikke. Og, så det må jeg bare prøve å få oversikt over nå, da. Så da får jeg rydde oppe først, og gjøre, så får jeg begynne nede når pumpene kommer og den får tømt for vann her. Ja. Bildene så vi jo, de så ut til å være berga enn noe annet, ja. Du tenker som du håper Nei. Har overlevd. Det jeg er mest spent på er faktisk en dåpskjol, en gammel dåpskjol, fordi at jeg vet ikke hva til hylle jeg hadde den i, så den, det er det første jeg skal sjekke. Ja. Som bestemor mi til og med brukte, så ja, det er jeg spent på. Her er det kanskje. Der er den. Se. Der var dåpskjolen. Den er ikke ny? Den er ikke ny, og den er like tur. Å, nå ble jeg glad, altså. Det var bra. Hvem var det den hadde tilhørt? Nei, jeg har hatt to døtre, og jeg er døpt i den. Bror min er døpt i den. Og jeg mener at det er etter bestemor mi. Jeg er litt usikker, men det skal jeg i hvert fall finne ut nå, for å si det slik. Men den skal være nok så gammel, men jeg vet ikke hva gammel den er. Hva betyr det å finne igjen sånne ting som det er nå, uten egentlig å vite om det har berget eller ikke? Nei, det kan kanskje tenke at det er bagateller, men det har faktisk noe å si. Og jeg har jo tenkt det mange ganger, folk som mistet alt sitt i brann, hvor forferdelig det må være. Det, ja, og plutselig står du der selv. Så nei, dette var bra. Da har jeg det.